Vi går nå inn i en valgperiode der kulturlivet skal våkne fra koma og bli levedyktig igjen. Men det vil ta tid, selv uten restriksjoner, å få et gjenoppbygget kulturliv. Jeg mener at vi må ha fokus på å sikre nye stemmer, nye prosjekter og nye generasjoner av kunstnere og kulturarbeidere. Så må vi huske de utfordringene vi hadde før pandemien, som for eksempel gode lokaler for fremføring og produksjon av kunst. Og jeg håper at vi ved neste valg ikke står her utenfor disse hallene, men at de syder av kunstnerisk aktivitet.